I denne leksjonen skal vi ta for oss bruken av de franske pronominaladverbene a og i. Pronominaladverbene a og i kan fylle mange funksjoner. De kan for eksempel erstatte et stedsadverb, de kan erstatte et direkte objekt, eller de kan erstatte substantiv pluss delingsartikkel, og de kan erstatte preposisjonsuttrykk med de eller a, eventuelt andre preposisjoner. Dette skal vi se nærmere på i det følgende. A kan altså erstatte preposisjonen de pluss substantiv, infinitiv eller hel setning når det gjelder ting og begreper. A erstatter preposisjonen de pluss substantive trykk. For eksempel, Jeannette parle de ses vacances en Italie. Jeannette en parle. Eller, A kan erstatte preposisjon de pluss infinitiv. For eksempel, je rêve de voyager beaucoup. J'en rêve. Eller, A kan også erstatte preposisjon de pluss hel setning. For eksempel, je voudrais bien un apéritif avant de manger. Parfait, je t'en prépare un petit verre. A kan erstatte et stedsadverb med betydningen derfra. For eksempel, viens-tu de la ville maintenant? Oui, j'en viens. Eller, tu pars en vacances le vendredi? Non, j'en reviens. A kan også brukes for å erstatte et substantiv med delingsartikkel, eller for å uttrykke at noe er en del av noe. For eksempel, tu veux du vin? Oui, j'en veux. Eller, j'ai acheté 7 pommes hier. J'en ai mangé quelques-uns. Pronominaladverbet i bruker vi for det første for å erstatte et substantivuttrykk som innledes av preposisjonen a i sine ulike former, når det gjelder ting og begreper. For eksempel, vous vous intéressez à l'art moderne? Non, nous ne nous y intéressons pas du tout. I kan også erstatte preposisjonsuttrykk som innledes med preposisjonen chez, dans, devant, derrière, en, sous, sur, au-dessus de, au-dessous de. For eksempel, les enfants jouent dans le jardin. Les enfants y jouent. Eller, es-tu en classe maintenant? Oui, j'y suis. Vi kan også erstatte et stedsadverb med i betydningen dit eller der. For eksempel, quand allez-vous au Japon? Nous y allons en juillet. Eller, mes parents ont décidé de passer les vacances en Angleterre cette année. Je ne veux pas y aller. Vær oppmerksom på at vi normalt ikke kan bruke a og i når vi omtaler personer. Som tidligere vist, og som du ser illustrert til venstre, kan vi erstatte et preposisjonsuttrykk med a og i når det gjelder ting og begreper. Som for eksempel, je parle de mon séjour en Bretagne. J'en parle. Eller, elle pense à tous les devoirs qu'il faut faire. Elle y pense. Som du ser illustrert til høyre, kan vi normalt ikke bruke a og i om personer. Hvis det er snakk om personer, må vi bruke betonte personlige pronomen i stedet. Det vil si moi, toi, lui, elle, nous, vous, eux eller elle. For eksempel, le professeur parle de Caroline. Le professeur parle d'elle. Eller, le professeur parle à Caroline. Le professeur lui parle. Et unntak fra denne regelen er hvis a erstatter substantiv med delingsartikkel. Da kan a også brukes om personer. For eksempel, ton père a des frères? Oui, il en a 3.
A og I plasseres mellom subjektet og verbale i setningen. For eksempel, Michel pense à ses devoirs. Michel y pense. Nektelsen ne skal plasseres foran A og I, og siste del av nektelsen, pas plus og så videre, plasseres etter det personbøyde verbet. For eksempel, je dois aller faire les courses. Est-ce que nous reste du lait? Non, il n'en reste plus. Eller, tu as acheté un croissant? Non, je n'en ai pas acheté. Det var en rask gjennomgang av bruken av pronominaladverbene A og I.